Oi. Fredrik, hold the door. Altså, nå jeg på tur igjen, og nå står jeg her og venter på min kompis Fredrik Ulseth, og han så utrolig flink med når det gjelder natur, altså. Han kan alt om natur, og alt som bor i naturen og innom naturen. Ja. Altså, nå skal vi utforske Bamleåsen, da. Der det ingen som har kommet tilbake i livet etter å ha vært på den åsen. Så, det har vært bra. Men hva det du har i sekken der da? Jo, i sekken da. Det det mest nødvendige for å komme seg på tur. For å overleve i naturen. Ja, altså jeg har bare med meg det mest nødvendige. Det øks. Så vi kan få fyrt opp litt bål og skal få litt ved. Så det fiskestang. Og så det noe å tenne bålet med. Litt utvalg, ja. Litt av fikk. Så det patroner. Er ikke det luftgeværkuler? Nei. Det det ikke. Det bare noe... Nei. Og så det den da. Hvorfor det med flagg? Den skal stå på Bamleåsen når vi kommer fram til Bamleåsen. Ja, ok. Ja. Ja, og så øksa den nyslipt og fin, og den jeg tror jeg kommer til å hogge rett igjennom, liksom den her. Men har du ikke med deg noe mat? Mat? Jo, jeg har masse mat. Jækla digg. Masse greier her, skjønner du. Sørlandschips. Kopper. Marshmallows. Sjokolade, og så Tommy Herre, det for brus. Men hvorfor har du med potetgull og sånn? Altså, jeg sier som Lars Monsen da, at fettet, det legger jeg på meg før jeg drar ut på tur. Proteinet fanger jeg i naturen, og karbohydratene, det har jeg med meg i sekken. Så sånn det da. Sånn det. Ja. Altså, nå burde han Fredrik komme snart, altså. Det synes jeg. Ja, han brukte lang tid. Så der da. Da har vi den der. Det godt å se deg, Fredrik. Jeg er ledig der. Høyre. Venstre, men ja. Ja, ta den parkeren som står der. Ja, da gjør det. Og hva er det du har tatt med da, Fredrik? Jo da, jeg har tatt med de kikkerten, alltid på tur. Kikke på dyr. Og så trofast de bøkene. Det Nikolai Singer og Helge Hoffmann, pattedyr og fugler. Det så mye viten. Ikke at ikke kan det fra før. Selvfølgelig kan det fra før. Men det hvis du skulle lure da. Ja. Ja. Og så... Du har ikke mer av noe kniv eller våpen eller sekk eller noe? Jeg tror du har med meg noe. Ja. Det ikke en dritt egentlig. Det ikke en dritt. Jeg liker ikke de ledningene, så de ødelegger så veldig for fuglene. Men Fredrik, du er jo ny i denne serien. Ganske ny. Relativt. Ja. Kunne du ikke presentert deg litt? Jo da, så klart. Jeg er da broren til Jon. Han liker å kinere med det, fordi at når det var en vittig mye viten, han liker ikke... Liker ikke å innrømme det at broen er litt smartere, så det er for jævlig. Men uansett, jeg er naturekspert på alle områder, egentlig. Jeg kan alt fra fugler til maur. Og det... Faen! Svarte helter jeg får bo midt i! Faen, det vakten! Helvete, ass! På 300 kroner. Den
Nå sier ikke du her, altså. Nå sier ikke du helt noen, men det er jo bare sånn. Ja, men da vi klare da, Fredrik. Skal vi ture? Ja, jeg klar. Jeg alltid klar, vet du. Alltid klar? Ja, det bra. Ja. Faen. Ja. Jeg gjør ikke noe faen piss, altså. Hvor skal vi... Der? Jeg tenkte den veien, egentlig. Ja, der. I grunn. Ja. Ser du, Måns? Ser du? Hæ? En mygg. Åh, stemmer. Får vi vekk, vet du. Ja. Da går vi videre. Men gutter, jeg har hørt at det mye bjørn her. Er det sant? Ja, det nok sant, ja. Må du holde kjeft, Jon. Det har ikke du penger på. Jo, det mye bjørn. Ja, det det. Oi, oi. Hva stod, Jon? Ja. Er ikke det her den afrikanske nubri duskebasken du reipet etter så lenge i Afrika? Å kjeft, ja. Det var den sjeldne, vet du. Å kjeft, Jon. Forbannet med tusenvinn. Her er Jon. Ja, det... Åh... Oi, den... Åh, hest min. Sa du noe? Nei, nei. Men skal vi på andre siden av vannet her, eller er det... Hvor er den åsen ligger den egentlig? Har du kikket på kartet her? Den ligger vel egentlig på andre siden av vannet, ja. Det stemmer, det stemmer. Vi har ikke noe... Vi har ikke noe båt, så vi går... Det er en jækla fin plass, jeg tenkte bare vise publikum. Men vi bare snikker oss rundt Odden der, og så oppå Åsen. Det er oppover et litt stykke oppover der da. Tre dags gåtur, tenker jeg. Det er ikke første gang jeg tar den. Kjenner du det, Jon? Ja, det var bare meg. Nei, ikke det. Det er noe her borte. Ja, det er tre. Hva er det? Bjørn! Det det ikke. Nei, ikke bjørn. Da går vi videre. Sånn, det flakker, altså. Hæ? Fredrik, hørte du det? Ja, da, det er i boka, det er pinnsvin. Ja. Se her. Det er hudpinnsvin. Vi ser her, nå må balle seg sammen. Men... Er han føder, eller? Nei, det kan dytte på meg, Tune. Nei, det er helt dårlig. Er han dau? Nei, ikke dau. Nei, bare helt... Nei. Faen, jeg... Ja, vi går videre. Ja. Nei, Fredrik, skal vi slå opp campen og så prøve fiskelykken, da? Nei, nei. Hvis du er sliten, så... Nei, det er greit for meg, altså. Det... Her var det så gøy. Det var en veldig fin strøm i den dekken her. Jeg ser for meg at her er det bra med grillpølser, altså. Det går ikke pakning her, da. Det er bare mer en pølse av gangen, på en måte. Så satser jeg på at de får noe. Så da må jeg få to. Før jeg ikke holde den her. Ja. Der var den da. Det var akkurat pølse. Det var akkurat pølse, så det. Jeg tror det blir bra. Det så han ikke. Så ikke pølse. Ah, det var akkurat det.
Det er pølse, vet du. Ja, enda en. Blir det noe napp, Jon? Ja, jeg har dratt to pølser opp. De er ferske nå, bare for å brente opp bålet og få stekt de, rett og slett. Men nå må vi videre. Vi skal opp til Bamlåsen og en lang gåtur. Jævlig lang. Ja. Det, vi må nettopp komme oss av gårde. Nå har vi fått i mosen og mat, og Jon har fått noe pakke da. Han har fått pakket sekken, og det er ikke langt unna, så vi må bare komme oss av gårde, altså. Ja. Ja da, her går vi. Litt mat på kroppen. Nei, Fredrik. Jo da, det er jo. Det er det på tiden, og sliten og godvommet. Det er humlet som aldri før, altså. Kan vi virkelig få... Det har vært deilig å få brukt den riffla di litt, og fått noe ordentlig mat, altså. Ja. Fredrik, der er den! Der er den! Fredrik, hold deg før, da! Oi! Se, det er bra, Jon! Veldig bra! De sånn unngår helt... De er fine. De... Hæ? Hva sa du? Det er mongo-geit. Hvordan... Hæ? Hva er det? Det er flotte dyr. Det vet jeg. Nei, jeg har kjeft jo noen, det vet du ikke. Det som er med mongo-geit, det er at du har kanskje sett sånne skaller som ligger ute i skauen, som har rett, veldig rette horn. Ja, men det er jo dæveråder, Fredrik. Nei, det faen ikke. Det er mongo-geit. Det er ikke tvil. Det har jeg forsket på i mange år. Jeg gjorde hovedoppgaven min på barneskolen om mongo-geit. Det er forskjellen på mongo-geita og vanlig geit. Det er horna spesielt. De har veldig lange horn. Og så har vanlig geit vanlig horn. Ja, men da kan vi fyre bål da, Fredrik, og så steiker vi byttet vårt. Ja, det er et godt forslag. Og så tar han røyk, kanskje. Ja, nå har vi satt opp campen her. Nå skal vi få grillet noen pølser. Bare spikkelsby der. Så går det, Fredrik. Det går fint, egentlig. Kan du spike inn til meg, Ole? Ja. Men skal vi ikke fyre bål, da? Nei, vi kan ikke det nå. Det er ikke lov, rett og slett. Ja. Det er det de ikke er. Det er... Naturvernloven 1387, paragraf 417c. Det er ikke lov å fyre bål under noen omstendigheter. I Bamleskauen, mellom 15. juli og 1. august. Det er ikke tvil. Det står svart på hvitt. Det er ikke lov. Hvorfor er ikke det lov? Jo, det er fordi at mongo-geita, han er på brunst, og det er så få av dem, så de må la dem parre som de vil, og de blir skremt av bål, og så dæmmer de hvis de får den der tette bålrøyken. Så det er ikke lov å fyre bål. Altså, det beste når du er på tur sånn som det her, det er å sette seg ned og ta seg en skikkelig feit, den, rett og slett. Det synes jeg er koselig, ja. Kan jeg rulle en av deg, Leon? Ja, greit. Denne tobakken her, det er noe jeg har plantet selv i hagen min. Det er sånn... en veldig god en. Ja. Er du fyr nå? Ja, da. Vent litt.
Jævla god tobakk. Men nå nærmer kvelden seg, og det veldig mye skumle dyr ute og lurker nå på kvelden når det er... Fredrik, hva er det? Det er bjørn! Det er bjørn! Nei, det er mongobjørn. Den er fredag. Jeg kan ikke skyte den. Ja, da må jeg få jaga den vekk. Det er for farlig, det greiene der, altså. Kan ikke la den lurke rundt her. Han blir litt større når jeg ser det sånn. Hei! Ja, det er bra. Kom deg vekk. Der skremte du faktisk liskiten ut av den bjørnen. Nei, det var en fin tur, Fredrik. Det var grusom fin natur, og vi møtte på bjørn og fikk fiska noen pølser. Og... Ah, det var deilig. Det var befriende. Men Bamleåsen, vi fikk jo ikke, eller... Skulle du ikke plante flaggen og sånne greier på Bamleåsen? Du fisker ikke med deg, det du. Ja, det er jo 3 dager siden, kameramann. Å, fint. Nei, men da takker jeg for meg, hun. Det var en flott tur. Det er moro å le på seg litt. Så ses vi kveld på middagsmål. Det er viktig med et par slag golf på tur, altså. Det synes jeg er viktig. Det skal til. Faen, jeg mistet fuglen opp her.